Hallo YouTube, velkommen til siste episode i episode 1. Det hørtes ikke bra ut. Men vi skal være Bentley for å starte oppdraget, det sier vel seg selv, herregud. Oh shit. Kan egentlig bare gjøre sånn, så sover han, og så tar vi den ut. Så jeg kan noe problem lenger. Sånn. Nå skal vi til vanntårnet, men nå har vi Murray med oss bak, så nå er jeg ikke noe særlig redd for noe, for han er jo så badass, så dreper egentlig alt som kommer i veien. God natt, min skatt. Spreng søtt. Sånn. Oi, shit. Nå er jeg Murray, men oi, shit, det var rare kontroller, ass. Der. Ikke det, nei. Der, da. Nei, det skal ikke være lett å kaste opp til vanntårnet, nei. Der, da. Shit, så vanskelig det skulle være nå. Der, da. Kanskje jeg skal kaste den sånn. Jeg husker ikke helt hvordan jeg skulle kaste, men det er noe sånn. Der. Og så nå kaster den meg vel bare rett inn, gjør ikke det? Neida, det gjør den ikke. Dum dummery. Der. Nei, hva skjer med at den ikke går dit for pila peker her? Det skal ikke være lett å bli kastet inn der, nei. Der skjer jeg. Which valves do I turn to divert water pressure from the plasma? To change the flow of water through a valve, I should press the circle button. Dette er en slags puzzle som dere sikkert ser. Ok. Nei, nå skal jeg først hit ut da. Ok. Sånn. Nei, nå er jeg på den. Yes! We did it! Nå er vannet borte, vet. Nå skal jeg klatre på toppen. Ok, nå er det pickpocket time, og så er det klatre på toppen, eller gi nøklene, og så skal jeg klatre på toppen. Fordi det er nøklene til til skjæra, holdt jeg på å si. Shit. I have been seen. Nytt good. Så jeg må gjemme meg litt, jeg. Vi går opp hit, og så banker vi stykker han ene rotta som prøver seg, som sikkert kommer opp nå. Nei, det gjorde han ikke. Hva er han nå da, vet du? Jolo. Han skal dø. Den rotta skal dø. Stikker ikke av før han er død. Jeg stikker ikke vekk før han er det, sånn. Og så går vi opp. Ja da. Og så venter vi her til han ikke ser oss lenger. Så da er det bare å stjerne nøklen hans, da. Jeg liker at du med en gang de ikke kan se meg, så er det liksom sånn. Ja, da er han vel borte, da. Ja, nå drepte vi den, da. Det er ikke sånn der, ja. Ok, skal vi se. Da, ja. Da ga vi de nøkkelen. Og så skal vi ned til bilen. Skal vi se, hvor er den igjen? Å, der nede. Greit å ha den der som viser veien. Sånn at vi ikke går feil. Må hoppe opp her hvis vi slipper å komme i trøbbel med han vakten der. Ingen av de får ikke plass der samtidig, får de det? Nå løper de, ja. Så skal jeg på toppen her imens. Skal vi se. Det er ikke noe vi kan starte å klatre her. Nei. Vi må faktisk løpe hele veien rundt for å komme oss opp. Det er litt sånn fucka vann. Men det er vel greit. Og så skal vi opp der, kanskje. Skal vi se. Hopp.
For her nede tror jeg vi aldri har vært før. Det kanskje ikke så rart, fordi at vi har ikke behøvd å komme dit. Men nå skal vi faktisk klatre opp hit og egentlig bare stå klare. Sånn. Så skal vi ta imot kroken. Det det vi skal gjøre nå. I'm in position. Ok, så skal jeg skyte kroken opp. Skal vi se der, kanskje? Nei. Det var veldig lavt. Der da. Ja, det gikk. Slide. Nei da. Ta med ro, jeg skal beskytte dere. Det går bra. Nei, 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 slutt å knus skjæra. Nei, det Mercedes, altså, den dyr. Slutt. Det i hvert fall ikke en Tesla, det den ikke fin nok til en Tesla. Skal vi se, skjutt. Gå vekk. Vekk med seg. Frasier skal banke deg. Sånn. Nei, nei, en til. Skulle ikke et angrepp som skader mest, ja, men. Slutt å slå på bilen, da. Slå eller meg. Ja, det er bra. Der tok vi den. Da, ja, nå drar den ned. Å, dang! Og så det en bossfight, og så har vi rundet episode 1. The majesty of gravity and inertia. That was real subtle, Bentley. Okay, you jump in, grab the clockwork tail feathers, and we're out of here. Nå kommer vi til Dimitri. Han er oppe, altså. Der han. Så raccoonas do this. Right poorly bumming my house up and bringing me down. So very uncool. Why can't you let birds and bees be free, bro? Listen, Dimitri. You have no idea what you're playing with. It'll bring more than your house down. Look, bro. You are a tough cowboy, a man with taste, style, vision, a connoisseur of finer things. Like me. Look, I'm sure that two cats in a bag like us can work something out. Yeah? We smooth. Look, see the money. You like the money. You can take all you want. I can. No deal. You and the rest of the Claw Gang have to be stopped. Clockwork will never again see the light of day. Just hand over the tail feathers and we can... What is this with clocks, bro? Have you no vision? Are you hearing what I beam to you? You think you have juice? Don't show me a little mind when talking about such big things. You think you can swing the bat? Show your bling and let me shine you. I have no idea what you're saying. And your suit sucks. No! Let's dance! Du skal ikke disse dressen hans. Jeg har litt lyst til å dø bare for å høre den ene kommentaren. Jeg tror jeg skal gjøre det. Han sier det bare, my suit is cool, eller et eller annet. Jeg kan ikke si noe sånt. Drep meg da. Den her egentlig ikke så supervanskelig, han Dimitri. Skal vi se på noe stjerne? My suit is greasy sweet. My suit is greasy sweet. På norsk sier han, dressen min er råstilig. Eller noe sånt. Men ja, han er ikke sånn supervanskelig å ta han Dimitri også. Rups! Nå vil jeg holde seg litt på avstand, ikke gå for nærmen. Når han skal angripe deg, så tar hun lett. Slapp av litt av tigeren. Han er ikke noe tiger, men... Det var litt spoiler. Jeg skal ikke si noe mer nå. Shit, han treffet meg. Kom da, vis at du er en mann, da. Nei! Shit, han er god til å treffe han. Nå har vi nesten tatt den, faktisk. Død av din dumme Dimitri.
bare spurte vekk ut da. Bam. Og buff. Nei, da treffer han meg vel. Nei, det gjør han ikke. Han ga opp. Han er ganske farlig hvis du... Hvis du står helt oppi nede, da skader han mye. Oh shit. Ah, dumme halen hans. Da er Toppi igjen. Bak han. You take clockwork feathers and my counterfeit in operation. It's past tense. I'm doing you a favor. What kind of thief prints money? There's no honor in that. You crackerbox. Så døde han. Kanskje. Neida, han døde det ikke. Det... Ingen i spillet her dør. Eller, noen dør sikkert. Jeg skal ikke si for mye. Men nå kommer en video som vi kan avslutte videoen med. My gang and I had done it. The clockwork tail feathers were ours, and Dimitri's counterfeiting operation was ruined. Due to the untimely arrival of Carmelita, my escape got a little tricky. Angry at having just missed me, she took it out on Dimitri, shutting down the nightclub and throwing the frustrated forger behind bars. The gang and I headed out of town for a week in Monaco. I figured the team had earned themselves a well-deserved break. Yes, da har vi rundet episode 1, så er det episode 2 neste gang, da kommer vi til tigeren selv, som vi sa, som jeg holdt på å si, spoilet på i sted. Men jo, tusen takk for at du har følt med på denne episoden, dette var episode 5. Husk å trykke like hvis du vil se mer slide, det er veldig viktig. For jeg kommer ikke til å lage mer slide nå før jeg egentlig får tilbakemeldinger av dere, for jeg vet ikke hvor godt denne serien her blir tatt imot. Så gjerne også kommentere om du vil se mer, det setter jeg pris på. Tusen takk for at du har sett på, husk å trykke like, så snakkes vi. Ha det bra!